i første pausen. Gått en kilometer, kanskje. Det er hardt. Hvor er tappet vi? Det er litt. Det er tungt. Ja, det er ikke fint. Veldig bra. Knallhardt. Nå vi spiser, vi er dødssliten, brutalt og sliten. Fy faen! Liten bæreøkt her nå, det er så satans vind, ass. Her er det, her skal vi sette backpressene igjen. Der ute så får du vind rett i trynet, så det er jo ikke sjans å padle. Og hvite bølger, men langs land bortover her, så får du det litt lev. Så skal vi prøve å padle borti bukta der borte. Hva mener abs? Det er sjøsetting. Kava står i stand. Nei, ikke noe i stand, Kava. Det kan vi ikke ha noe. Er vi tørst? Ja, vi er tørst. Yay! Skal vi hente packcraftene, så skal vi over her en plass. Dit. Er det dit eller dit? Jævlig mye øl i sekken, så vi må, jævlig mye øl i sekken, så vi må kjøre, vi kjører to bæringer. Åh! Nå lyser rødt på da, da går det ikke da. Ja, da er vi fremme altså ved camp nummer to. Ops, nå har vært to litt passelig harde forflytningsdager, hæ? Ja, om du har skiftet, så må du må ha forreng foran teltet når du skifter. Det er jo folk her inne. Ja. Ja, du er litt gående. Ja. Det er tungt.
Men nå begynner vi å nærme oss, der det begynner, skal begynne å skje ting fiskemessig, og her står det røyer, stabler. Der var akkurat det. Oi, oi, oi. Satan, nu regner det. Åh, vind. Men folk roer seg litt nå. I filmen. Altså, inn i satan hvor det kom. Vi har... Fikk tarpen. Hæ? To minutter etter at tarpen var oppe, så bare smalt himmel. Himmel åpnet seg, og det var... Det roer seg nå. Ja. Har du en skjøn? Satan! Ja! Satan på den fisk! Se på den kubben! Oi, ja, det var faen meg kult! Den på den fisk!
ligger på Marfloa liksom. Ja, det er deilig. Dag, siste camp. Vi har enda ikke funnet ut hvor vi skal campe. Klokka er 11:30 på natta, og nå har været blitt bra. Det var dritvær, så å si, hele turen, masse vind, lite insekter, en del fisk, men mye smått. Noen store. Og så skal vi ha en lang vei hjem i morgen. Og da blir det egentlig bare å gå hjem. Vi har dunket på 6 km i timen og 40 kilo sekk og matet på. Skal vi bare inn til hjem til bilen. Problemet var at det så fett mye vind. Både i går og i dag, og vi har ikke kunnet padle der vi hadde tenkt. Så det blir, i stedet for padling, så blir det nå en 3 mil gåing. Så det er jo, har vi ikke akkurat planlagt. Så. Tidsskjemaet er jo helt raknet og hele pakka. Men, ja. Det er bare å kjøre på. Jeg kan gjerne gjøre det. Ja, status. Hva du mener om dagen? Det er knallhart. 3 mil gåing med sekk. Det
relativt hard på flytningsetappen. Og relativt tunge sekker. Nei, fy faen. Hundene er litt sliten, de må... Kavaj! Du skal få snurring nå. Vi har ikke mer hundematt igjen til deg. Det er en sau på deg. Nei. Still going strong. 2 mil igjen. Føkker på.